Er du ny her? Ja. Skal jeg vise deg noe? Nå. Oi! Er det søsteren din? Hun er autistisk. Hei. Hvem er det du snakker med? Jeg snakker med noen som ikke er her. Vi tenker det samme. Vi tenker det sammen. Hva er det du egentlig skal gjøre? Mamma? Hva gjør man hvis noen er slemme? Hva var det som skjedde egentlig? Vi lekte bare litt. De lunes a miércoles, mitad de precio en todos los cines Multiplex. En todas las salas, todas las funciones. Vení a Multiplex. Vení a ver tus películas favoritas.